Kanskje litt for lyst. Nei, vet du hva? Vi får nøye oss med en studiolampe der, altså. Hei sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Så jeg tenkte at vi skal ha, eller jeg føler at det er viktig å ha en Q&A innimellom, sånn at vi fortsetter å bli kjent. For jeg synes det er sinnssykt viktig at vi fortsetter å bli kjent. Jeg vet ikke hva dere synes, men... Jeg synes det. Så jeg spurte dere på Instagram, og dere er alltid utrolig flinke til å si. Dere er alltid utrolig flinke til å komme med forslag, eller komme med spørsmål og ting dere lurer på og... Yari, so let's go! Første spørsmål er, hvordan går kjærlighetslivet ditt, og når vil du ha barn? Første spørsmål, kjærlighetslivet mitt går rett vest. Ja, det eksisterer fortsatt ikke. I'm single as a Pringle, and I actually enjoying it. Det er første gang jeg faktisk kan nyte singellivet. Åh, det høres ut som at jeg liksom har vært single, og ting har vært tøft nå og sykt lenge, men jeg har vært single i snart 3 år, sånn, uten å ha en kjæreste, og... Eller siden mitt forrige... Jeg har vært single i 3 år snart, siden mitt forrige forhold, og mitt eneste forhold. Jeg føler meg som en sånn der Tokyo-figur. En sånn japansk figur med det håret her. Ja. Men jeg trives faktisk å være single. Det er veldig avslappende nå, fordi nå kan jeg liksom... Jeg har ingen å bry meg om, holdt jeg på å si. Det er ingen jeg må være med. Og jeg vil ikke få barn nå, i hvert fall. Det skal ta satans lang tid før jeg vil ha barn, fordi... Altså, det går an å ha barn på deltid. Det går bra. Jeg kan passe ungen din, men jeg skal ikke ha unge selv enda. Hva er det mest kriminelle du har gjort? Om du har gjort noe. Det mest kriminelle jeg har gjort, kan jeg ikke si. Men særlig, jeg kan ikke si det. Men jeg kan ta opp sånn kriminelt, sånn krimi-kriminelt, er det at når jeg var liten så stjelte jeg i en butikk. Og da var straffet. Og da var straffet min at jeg ikke fikk lov til å dra på Tønsbergmessa. Og så stjelte jeg fra en venninne, hadde syklet bort til huset hennes, stjelte meg med ting, og så stikk jeg hjem igjen. Så jeg var veldig kriminell når jeg var liten, i hvert fall. Det er det jeg kan si. Det andre, it's a secret I never tell. XOXO, guys. Hvem sexstilling liker du best? Jeg tenker at siden jeg nå... Altså, sex er ikke tabu, og jeg har vært åpen om det her siden i fjor sommer. Så den sexstillingen jeg liker best, det er vanskelig å forklare, men jeg tror jeg liker spooning best, egentlig. Fordi det er liksom så nært, på en måte. Og så kan det være ikke så nært, fordi du ligger med ryggen til, så det er liksom sånn... Best of both worlds. Egentlig. Hvordan var det første gang du hadde sex? Gruer meg for alt, egentlig. Love you too. Hvis du gruer deg til å ha sex, så ikke ha sex. Det er det jeg sier. Vent, du er klar, men selvfølgelig, man blir jo litt nervøs med å ha sex med en. Fordi enten det er han, eller fordi du ikke har hatt sex før, blablabla. Men for meg, så var det at jeg var så utrolig klar at jeg bare ville bli ferdig med det. Følte jeg da, hvertfall. Jeg vet ikke hvordan jeg følte, men jeg tror jeg var klar, for det var liksom ikke... Ingenting gikk galt, bortsett fra at han dumpa meg 2 uker etterpå. Første gang var selvfølgelig litt vondt, fordi jeg hadde jo ikke hatt en penis inn i tissen før, så selvfølgelig var det litt vondt, fordi jeg var trang. Og så var det også litt rart og litt kleint. Det blir jo selvfølgelig litt kleint, men det var litt sånn rart. Det var noe jeg aldri hadde kjent på før, og det var ubehagelig første gang. Vil jeg si, det var ikke noe digg i det hele tatt første gang jeg hadde sex. Forskjellig fra person til person. Noen personer opplever at det er veldig digg første gang, andre opplever at det er dritvondt, noen synes det er kleint, andre synes det ikke er kleint. Så for meg så var det kleint og vondt, men absolutt en erfaring. No. Kunne du gått ut med en ikke kjent person? Nei. Da, for at jeg skal gå ut på date med deg, så må du være størterik. Du må være en av de mest kjente i Norge, fordi jeg er så sykt kjent selv. Selvfølgelig kunne jeg gått ut med en person som ikke er kjent. Det er jo... Altså, jeg har aldri datet en som har vært kjent. Sånn data-data, sånn vi er nesten sammen, vi skal bli sammen. Opplegg aldri. Så nei, foretrykker helst å gå ut med folk som ikke er kjente egentlig, eller som ikke har noen form for publikum. Fordi jeg vil ikke ha det forholdet, jeg vil ikke ha det publikum-greiene i et forhold. Jeg vil ha meg og den jeg elsker, eller er glad i, eller hva enn, og ha det privat. Synes du YouTube er like gøy som før? Vet du hva? Dette spørsmålet er det veldig mange som spør meg, og jeg forstår hvorfor de spør om det. Fordi jeg liksom har ikke vært like mye aktiv, ikke like sånn inne i YouTube-spiriten som jeg pleide å være når jeg var 16. Og jeg føler jeg har forklart her veldig mange ganger før, men jeg har forandret meg
som person. YouTube er like gøy som før, helt klart, men det er mange ting som har forandret seg siden jeg begynte. Det har blitt mange flere YouTubere, for eksempel. Det har blitt mye mer strengere, det har blitt mer konkurranse, føler jeg. Og jeg har ikke konkurransinstinkt, så det ender bare med at jeg kjører mitt eget løp. Og det har blitt mer sånn forventninger, og noen ganger litt mer mas. Og det er det jeg ikke synes er så gøy. Jeg vil jo helst at dette skal være min hobby, som det startet som. Åh, jeg vil ikke at det skal være sånn. Hvis ikke du legger ut videoer nå, så tjener du ikke penger. Det er sånn. Nei vel. Lager videoer vi vil se sammen. Jeg vil ikke lage videoer fordi det er trendy. Selv om jeg noen ganger vil gjøre videoer som er trendy. Så jeg synes YouTube er like gøy som før. Det er bare ting som er så forandret. Og når man vokser opp og blir litt mer voksen, så er det ting som blir annerledes. Og det er bare veldig vanskelig å forklare. Men jeg synes det er like gøy som før. Absolutt. Men det er noen ting som er annerledes. Ting som føles annerledes. Og det er ekstra mye annet som foregår i livet mitt nå enn det det gjorde når jeg var 16 år. Så det er også noe å tenke på, at jeg har veldig mye greier utenfor YouTube å drive med, og deale med, og holde på med, og ja, masse greier som jeg ikke hadde når jeg var 16 år. Voksenlivet er et helvete, det bare sier jeg deg, gled deg. Save the fucking planet! Nice! Hvordan kommer man seg gjennom tunge tider hvor alt virker håpløst? Altså, jeg føler ikke jeg har hatt så mange perioder hvor alt virker håpløst, sånn håpløst, at jeg blir litt sånn, fuck, hva gjør jeg? Må jeg flytte? I fjor, som sagt, så var det et veldig sånn vanskelig år for meg, egentlig, selv om jeg, altså, nå forstår jeg hvor det kommer fra og hvorfor, men da skjønte jeg ingenting, og det er egentlig det jeg har som tips, er egentlig bare det å gjøre ting som gjør deg glad. Veldig viktig å ikke miste den gnisten på hva som gjør deg glad. Være med venner, snakke med familie, altså, den beste du kan snakke med er en venn eller familiemedlem. Se på filmer som gjør deg glad. Bare gjøre ting som gjør deg genuint glad. For meg så gjør jeg det veldig mye med fysisk aktivitet. Og bare ha den følelsen av å få trent, eller liksom få brukt kroppen. Og den er så sinnssykt deilig. Det er nesten som dop for meg, ass. Ja, mam. Hva er det du selger? Hva skjedde om? Nei, jeg kjøper bare aktivitet, mam. Dopet jeg bruker gymmen. Gymmen er min dop, mam. Hjelp. Men ja, er du bisexual? Jeg skulle veldig gjerne ønske jeg var bifil. Altså, det er ikke for kødde eller noe, men jeg er helt seier. Jeg skulle jo så ønske jeg var bifil, fordi det høres spennende ut. Du har så masse valg på damer og menn. Du kan ha en ting med, ha sex med, hvem vet, ha en fling. Jeg har på en måte prøvd å kjenne litt på det, om det er mulig. Men jeg har prøvd å tenke meg gjennom sånn, oi shit, hva med å ha sex med en jente, hvordan? Og da blir jeg litt sånn, jeg tror det. Følelsen egentlig bare sier at nei, du er hetero dessverre. Det føles helt feil inni meg når jeg tenker på det, og da er det det. Har du tenkt å ta flere tatueringer i nærmere fremtid? Ja, jeg er jo en tatueringssoman. Jeg tror jeg har nå 13 eller 14 eller 15 tatueringer. Jeg husker ikke hvor mange. Jeg glemmer det hver gang. Det er liksom, først må du holde styr på pullerlista. Det er jo så tatueringslista, liksom. Jeg kødder ikke. Men ja, jeg har absolutt lyst til å ta flere tatueringer. Jeg har lyst til å ta noen på beina. Jeg bare vet ikke hva enda. Hvilken kjendiser har du ligget med? Jeg har ligget med null kjendiser. Eller i så fall, jeg vet ikke om hva som kjendiser. Tenker jeg på sånne der store kjendiser som alle vet hvem er. Men hvis det er sånn en person som er kjent, så er det en person. Yeah! Hva skjer med Randulle og deg? Det som skjer med Sander og meg er det at vi er veldig gode venner. Og det er ingenting annet enn det som skjer. Så nå synes jeg vi har liksom kommet veldig langt forbi eller bak, eller hva jeg skal si, den perioden hvor alle skippet oss og ting var helt hysterisk. Og nå har vi sagt på YouTube og alt, begge to på Instagram, alle har fortalt det, at det er ingenting mellom oss utenom vennskap. Jeg skal ikke nekte for å si at vi på en måte hadde en liten fling, men det er jo noe helt annet. Og så lenge vi ikke har det nå, så gjelder det ikke. Så vi, eller jeg, eller hva jeg skal si, har lagt opp til at det skal bli et helvetes tornado med spørsmål. Jeg vet det, sorry for det. Så har vi liksom kommet oss forbi det. Vi har forklart hva greia er. Vi har sagt ærlig at det ikke er noe, og det er ingenting. Vi hadde aldri ljugd. Vi hadde aldri pushet det opp som en stor boble, og så hadde vi ljugd og sagt at det ikke var noe hvis det hadde vært noe. Her kan du ta meg handa på at vi ikke er noen ting annet enn venner. Hva er det den? Har du en klein sexhistorie? Altså, jeg tenker bare sorry til deg som har opplevd det her, og tror det var noe annet enn det det egentlig var, og sorry til deg som kanskje må møte meg igjen, og ting blir jævlig kleint, men her kommer det. Det var en gang jeg så hos en gutt, etter fylla en gang. Jeg hadde gjort det klart på at jeg egentlig ikke ville at ting skulle skje. Så legger vi oss i senga, vi begynner å
kysse. Altså, det her er lenge siden, bare sånn at du vet det. Og så begynner ting å skje, og nå har vi liksom, nå er vi nakne, ikke sant? Fordi jeg tør ikke alltid å si nei, frem til det kommer til det punktet hvor jeg faktisk må si nei. Eller sånn, nei, jeg er trøtt hvis du skjønner. Ikke noe sånn voldtekt, det er ikke det jeg snakker om nå. I det hele tatt, altså, jeg hadde lyst til å ha en fling, men jeg vil ikke ha sex. Så da pleier jeg å si ifra, ikke sant, jeg vil ikke ha sex, og så går det fint. Fikk jeg liksom ikke, hvordan skal jeg forklare det her da? Altså, vi lå i spunestilling, og da hadde vi liksom ligget og kysset litt en stund, og bla bla bla, og ja. Og så ligger han bak meg, og spuner med meg, og så kjenner jeg at han tar penisen sin mellom låra sin, mine. Og så tenkte jeg sånn, ja, ok. Han skal sikkert ha noe weird ass foreplay med seg selv, da. Og så ligger han der og jukker med pikken gjennom låra mine. Altså, låra mine ligger liksom sånn, og så har han tissen gjennom sånn. Og jeg tenker sånn, herregud, skal det stoppe snart? Og da holdt på, og jeg holdt på å le meg hjel, fordi at det, trodde han det der var dåsa mi, liksom. Det var låra mine, hvordan kjenner han ikke lakene på andre siden? Og jeg lå der og bare, skal jeg si noe? Nei, så det endte bare med at når han var ferdig med det greiene der, så sa jeg, vet du hva, jeg er trøtt, jeg, og så ble jeg helt satt ut. Jeg tror det var det som skjedde, i hvert fall, jeg husker ikke helt, jeg var litt full, men vi hadde i hvert fall ikke sex, og han tror vi har hatt sex. Det er litt kleint, for jeg har ikke sagt en at, vet du hva, det var ikke sex. Jeg har ikke sagt en det i det hele tatt. Så det får du finne ut av selv, så du vet hvem du er. Vi har ikke hatt sex. Har du og Sander blitt bedre kjent etter Camp 71? Vet du hva? Det er bare å vente og se det. Jeg kan jo si at jeg har blitt kjent med et par sider jeg ikke visste om han fra før. Har du noen gang utnyttet din egen situasjon på en sketchy måte slik at du får viljen din? Nei, og det er det kvalmeste jeg hører om. Folk som er sånn, herregud, vet du ikke hvem jeg er? La meg komme inn på klubben. Jeg synes det er så krise å høre om. Det er sånn, ja vel, du er faen meg et menneske akkurat som han foran deg i køen. Slutt! Kommer du ikke inn på festen, så drit i det! Hva mener du om abortsaken? Halt på meg eller ikke, men jeg mener at alle mennesker har rett over sin egen kropp. Så jeg mener at man skal få lov til å ta abort. Fordi hvis jeg hadde blitt gravid nå, og det hadde vært mitt barn, og det hadde vært min kropp, så hadde ikke jeg finnet meg i at en eller annen idiot skulle sagt til meg, nei, du kan ikke ta abort fordi det er et levende menneske. Det er sånn, ja, bitch, det er et frø inni magen min, slutt. Jeg mener at mennesker skal ha muligheten til å ta abort, for det er ikke alle som har mulighet til å ta vare på en baby. Hvis det eventuelt skulle skjedd, jeg er helt for abort. Jeg er for det. Hvordan er ditt forhold til egen kropp? Jeg har egentlig et veldig sunt og godt forhold til min egen kropp etter moment. Jeg har jo som sagt alltid vært usikker på kroppen min siden jeg var veldig liten. Altså, jeg har egentlig bare funnet ut at du er deg, og det er det som er så flott. Du må slutte å sammenligne deg med andre, for det er det jeg gjorde hele tiden før. Sammenligne meg med andre, med eller uten klær. Men min måte å liksom føle meg bra i nå, da, er det å være i aktivitet. Fordi så fort jeg sitter stille og ikke gjør en dritt på flere dager, så føler jeg meg dritt. Og det er sånn jeg fungerer. Eller jeg føler at når jeg trener, så føler jeg meg også bedre. Så det er liksom helhetlig da. Fysisk og psykisk, så. Har du hatt falske venner? Oh, bitch, guess. Jeg har hatt så mange falske venner. Jeg har hatt noen falske venner, og jeg har fortsatt sikkert noen falske venner som jeg bare ikke tør å konfrontere, for jeg er konfliktsky som faen. Tror du eller ei? Jeg er konfliktsky som bare det. Hvis du snakker dritt opp i trynet mitt, så tør ikke jeg si fra, så det virker kanskje sånn på YouTube at jeg er veldig sånn. Men det er fordi det er bare et kamera jeg snakker til, og da kan jeg være litt dumme. Egentlig så er jeg litt sånn, du høres litt irritert ut. Du legger heller aldri ut video lenger. Du forsvinner bare. Hvorfor det bare var sånn? I don't want you here. Føler du har forandret deg veldig i det siste? Negativt. Føler du også dette? Nei, det gjør jeg ikke. Hvorfor gidder jeg? Det er sånn, det er matematikk på det letteste nivået. Jeg har vokst opp. Selvfølgelig har jeg forandret meg. Strøk du på muntlig eller skriftlig eksamen, og hvilket fag var det? Jeg strøk på muntlig eksamen i politikk og menneskerettigheter, tema internasjonal konflikt og samarbeid. Hva tenker du om at Hanna ble med på Farmen kjendis og ikke du? Jeg er utrolig glad for at Hanna ble med på Farmen kjendis. Jeg gleder meg til å se henne på TV, det blir sinnssykt gøy. Og jeg unner henne virkelig, jeg er ikke noe bitter for at ikke jeg ble valgt i det hele tatt. Fordi jeg fikk være med på noe som jeg tror var mye kulere. Stay tuned, Camp 71.
Er det sånn at du ser på deg selv som stor på YouTube nå, eller synes du det? Eller synes du ikke det før man har 1 mil? Nå må man jo se på norskmessig da, man kan jo kunne jeg snakke norsk, så kan jeg ikke se på 1 mils base. Det er jo ingen, tror jeg, bare skandinavisk som har 1 million følgere, så hvis jeg skal være politisk korrekt etter hva jeg er, så er jeg den største norsktalende jenta på norsk YouTube. Selvfølgelig føler jeg meg litt stor, men det er ikke sånn stor at jeg blir sånn... Det er sånn... Jeg er veldig fornøyd med den posisjonen jeg er i. Jeg elsker det. Jeg er kjempetakknemlig. Jeg elsker dere. Jeg elsker meg til. Jeg elsker livet. Jeg elsker alt. Men holde seg litt ned på bakken her. Og det var egentlig alle spørsmålene. Nå sitter jeg faen meg i en time, tror jeg. Men tusen hjertelig takk for alle spørsmål. Og tusen takk for at dere er så snille med meg hele tiden. Og tusen takk for at dere bare... Tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!